Hva var det med folk I River Heights om dagen? Var det bare historiespillet som ventet dem mot hverandre? Hvis det fortsatte sånn som dette, ville vi snart være midt oppe I en ny krig. Du har visst vent deg til å styre alt I denne byen, sa en stadig mer opphisset Jeffries til Mrs. Mahoney. Men jeg kan bare si deg at karene mine og jeg har lagt ned innmari mye jobb I dette slaget allerede, og vi har ikke tenkt å ta ordre fra sånne som deg. Men det var jo jeg som hadde hele ideen til historiespill I utgangspunktet, sa Mrs. Mahoney opprørt. Sånn livet, fyrte han tilbake. Du kan styre rundt med den lille pikniken din alt du orker, men overlatt planleggingen av slaget til oss mannfolka. Han lente seg frem til han nesten pustet henne I ansiktet. Ellers? Det var noe med Art Jeffries jeg bare ikke taklet. Jeg likte ikke måten han opptrådte på. Tanken på ham plaget meg hele den ettermiddagen, også under møtet foran fredagens piknik. Det var et slikt møte som han får følelsen av aldri vil ta slutt. Jeg skulle ønske George og Bess hadde vært der. Hva var det egentlig de var så opptatt med for tiden? De hadde antagelig bare skjønt hvor kjedelig dette møtet kom til å bli. Pam Mattei duret I vei. Så rakettene våre vil altså bli plassert på en lekter som bundet fast ved elvebredden. Hva med strøm til tenningsmekanismene? Harold Safer så forvirret ut. Formgiveren hos dere sa at dere hadde tenkt å ha en liten generator på lekteren. Pam så ned på mappen som lå foran henne på bordet og bladde igjennom papirene. Å ja, det stemmer. Jeg undertrykte et stønn. Hva gjorde denne kvinnen I et fyrverkeriselskap hvis hun ikke engang visste hvordan fyrverkeri fungerte? Jeg kikket mot døren og håpet at Mrs. Mahoney snart ville dukke opp. Tanken på Mrs. Mahoney gjorde meg plutselig urolig. Hvor ble det egentlig av henne? Det var definitivt ikke likt henne å komme for sent til et møte, og spesielt ikke til et møte hun var ment å skulle lede. Mens jeg stusset over det, hørte jeg en telefon ringe I korridoren utenfor. Et øyeblikk etter ble døren åpnet av kvinnen som hadde svart på den. «Harold», sa hun I et bekymret tonefall. Harold Safer så opp på henne og ble brått blek I ansiktet. «Martha, vær I veien!» Kvinnen ventet, mens hun skalv synlig. Det er fra sykehuset. Agnes Mahoney. Det har skjedd en bilulykke.